Hallo! Er vi i gang å kjøre litt benchmark her? Skal vi se... Jeg vet ikke om det her er bra eller dårlig, eller noe som helst, egentlig. Selv på det... Nei, altså den benchmarken her, det kom opp noen feilmeldinger, den er ikke noe særlig for det her kortet eller noe sånt. Men jeg har en FPS-måler oppi der, jeg prøvde litt CS i går, og den gikk fra rundt 40 FPS opp til, jeg så 120 oppi der, men at den i hvert fall kjører CS ordentlig er jo et stort, det var jo på en måte det jeg prøvde å oppnå. Ja, man ser jo her på CPU-en at den har vært oppe på 64 grader, det er jo ikke helt ideelt egentlig. Så det ser ut som den kjølepasta-jobben min var liksom ikke det beste... Beste utfallet. Jeg tror også, nå har jeg stått og lastet ned hele natt liksom, så den PC-en her har stått på ganske mange timer. Men problemet er at den casefan-headeren, den gjør tydeligvis ingenting. Så Zekrom sitter oppe på casen akkurat nå. Nå er det bare den vifta i sidepanelet og i toppen som på en måte gjør noe. Så jeg skal ta og sette de viftene og sette de på kanskje en annen bryter. Det som også er litt uheldig er jo at den bryteren her gjør jo ingenting. Så jeg må bruke den bryteren inni, og at jeg får den feilmeldingen når den starter. Og jeg måtte jo på en måte bøye casen litt bakpå her. Jeg skal prøve å pynte det litt bedre. Men det er billig. Det ble en jævlig billig PC, så det trenger ikke å koste all verden å... Spille CS, selv om det har kommet en ny oppdatering i hvert fall. Det er mulig. Det er mulig å gjøre en litt rimeligere bild. Jeg tenkte jeg skulle si noe på det med stealth. At det er ikke... Man har det som heter sleepers. Der man liksom bygger en ny PC i en gammel case. Men med en stealth mod så er det jo på en måte er meningen å få det til å se liksom litt mer originalt ut da, uten å på en måte at en proff vil jo kunne se det med en gang, men for det utrente øyet så kan det liksom muligens gli litt ubemerket hen på en måte. Jeg skal jo sette på noe mer sånn, jeg har bestilt noen sånne deksler til den vifta på toppen, og litt sånn støvfilter og litt sånn småtteri, som gjør at den kommer til å se litt mer ut som en vanlig PC, uten at man på en måte kan gjøre så mye ut av det da, for å si det sånn. Og kanskje jeg setter inn glass i sidepanelet eller et eller annet sånt, men at det skal liksom se litt mer ut som en vanlig PC enn på en måte en gaming, en full gaming setup. Jeg får den ned på 29 grader hvis jeg kjører viftene på fullt og den ikke jobber så hardt liksom. Men jeg tror ikke det er noe kjempeproblem med kjølingen nå, men målet var jo på en måte å få bedre CPU-kjøling. Så jeg tror ikke jeg vil klokke den når den går opp til 64 grader på den ene kjernen der. Det er jo sjelden noe problem før det nærmer seg 80 liksom, at CPU-en tar noe skade av det.
Men hvis den runder 80, da kan man begynne også å få store feil på CPU-en, at CPU-en blir skadet av det på en måte. Så jeg tenker hvis jeg ordner case-fanene, så kommer det nok til å ligge litt lavere enn det her på en måte. Så hvis jeg får den gode gjennomstrømningen, som var liksom sånn den ble kjølt fra fabrikken da, at den har liksom luft som går fra foran i casen og bakover, så tror jeg den kommer til å kjøle mye bedre nå, som den ikke har på en måte noe som trekker luft inn foran i casen. Relativt vellykka, og jeg har fortsatt litt mer jobb å gjøre med den her. Så tusen takk for at du så på, og ha det!